Da vi på vei. Yes. Lykken stor. Rex klar. Litt i vaffel, noen som er flere. Men ja, det kan jeg skjønne. Han må det sånn. Da fremover. Litt varmt å gå, men litt mer behagelig i morgest. Det går da. Skal ikke klage. Kjempefint. Nå har vi vært innom Rødvollen og forlatt den. Så nå skal vi gå videre oppover til der vi tenkte. Vi skal slå leir første gangen da. Ja. Happy camp. Happy camp. Nå du på dopp. Det blir kjempebra ut her da. Ja, det er kjempebra. Det er min bolig. Sånn, der da. Her er det. Vi begynner ikke å ha lagt utover litt da. Fikk til å lufte soveposen da, ta de tingene. Ja. Så er det vannet her vi skal fiske da, litt senere i kveld. Prøvde å fiske litt her nå, men det for mye sol. Det for varmt. Så det spørsmålet om vi bare venter enda litt senere i kveld. Det ikke et napp eller noe. Så det nei, vi får avvent litt og se. Kanskje en stig har fått noe da. Det er jeg litt usikker på. Nå er det så mye sol borte her. Jeg får ikke se noe. Vi får se når vi
etterpå. Reksan følger med. Ja, han er over sjefskokk. Han kontrollerer om vi gjør det rett, så han skal smake etterpå sånn. Det blir å bli rett. Takk, Reks. Det vi tenkte. Ja, det var ikke vi tenkte. Vi ser om vi får tatt av fisk i dag, da. Fortsatt varmt i været, så, men optimister må vi være. Ja. Den spratt nå, da. Vi må se. En myggen, da. Ja, nå er det da. Femundsmarka det i juli måned. Lite vind jo, så det blæser ikke mye. Spørsmålet om å få på seg mygghatten etter hvert. Men først skal vi kaste litt inn her. Thank you.
fisk nummer to tatt. Det ble nå en matfisk, cirka ja, litt over 200 gram. Så den får vi til å spise. Først slipper vi ut. Så det blir nok kanskje flere. Vi skal se, vi kan få se på den. Det var noe den, ja. Så vi får se. Det var en del mygg, så jeg tror jeg skal ha på meg en mygghatt eller myggnetting over her. Skal vi prøve å fiske litt mer igjen. Ja, myggen bit og knotten bit. Og fisken bit. Så ja, nå er vi fornøyd. Ja, og slept ut en 5-6 små, så har vi nå fått her an. Hvis en stig har jeg fått en... Slept ut en 5-6 store, ja. Det hadde motsatt, du. Ja. Nei, det er vel to små som har hamnet på land, da. Ja, men det er ikke svært stille. Kultivering, ja. Nei, så i dag så... ...varte litt. Tvinnet seg. Det er jo på rett spor. Ja, det er bra. Noe er bra. Ja, nå er det da. Trekker jeg tilbake til teltet. Det ble ikke noe mer. Fisk på dette vannet her, men vi så en par stykker som hoppet, de var rundt en mellom halvkiloen og kiloen, og det var bra, men dessverre så var det ikke noe etterferd på kroken, de var ikke marker eller sluk, det var nok mest flua som han tok etter. Men, skal være fornøyd med den fangsten vi har fått i dag, da. Nattmat. Nattmat, ja. Mel og kaffe først, da. Det er viktig. Kos og kos. Nå har vi gjort opp fisken som vi har fått, og så har vi tatt fram middagen. Altså nattmaten vår. Det er laks i pasta. Ørreten, den har vi delt opp i små biter, så vi putter den oppi her, så vi får enda mer mat. Og så enda mer fisk. Mye fisk fra før, men så er det ekstra mye ørret oppi her. Og laks da. Så her blir gullet godt. Vi gleder oss nå til å få spist det her. Maten. Men først så skulle den stige ha seg litt kaffe. Det skal vi. Det må vi ha. Klokka er litt over 1:30 på natta. Midlertid klipe på maten også. Da har vi månen borti der. Det er fly i suppen. Nei, det er mygg. Å, vann, ja. Men da tror jeg vi skal spise, og så sier vi godnatt for i dag. Sant, Rex? Jeg er klar for mat.
Da er det klart avgang til å finne oss en ny leir. Sant, Alex? Han er klar. Håper på fjellskoene nå. Han ble litt sår på potene sine, fordi den er så tørt oppi her at det er nesten skjær. Det var liksom ikke vi ventet, nei. Så han fått seg fine fjellsko. Se hvor lenge det var det. Han vil ha skygge. Nei, det er varmt i dag. Kan du tenke meg rundt en 26 type? Det er vel litt for varmt da, sikkert. Men vi liker. Vi klager ikke. Da skal vi gå i retningen. Der. Her skal vi gå bortover. Litt mye stein, men det går bra. Jeg er litt forsiktig, så. Da har vi begynt å nærme oss det vannet vi skal ligge opp med. Så her er vi. Da er det om å finne en plass for to telt, da. Cirka. Ja, da er boligen åpnet. Lufta kommer ut. Nå må vi tro det er bra. Ja, ja. Bare klegge igjen. Ja. Jeg tror det var kommet til kleggelander her. Klegg og blending. Det er noe mye. Vi har tatt noen også. Ja, vi har gjort det. For like mye fisk som vi har tatt klegg, så tror jeg vi har... Og da har vi hatt med søppelsekk. Ja. Nei, det er kjempefint her. Det er et vann som jeg ikke har vært på før. I Femundsmarka. Vi får se. Halli! Dæven han! Dette var godt! Hva er det, jammen? Nydelig! Ja, det er flott da! Her har vi lugget bare og kulet den i hele dag nå, siden vi kom. Så nå blir det middag. Det blir real turmat, lammegryte for min del. Stig er litt usikker på hva han skal ha. Om det er real eller om det er noe annet. Jeg regner realet. Da er det sengetid. Siste natt i telt for Femundsmarka den gangen her. Det ble litt dårlig vær på slutten her nå, men jeg har nå hatt kjempevær frem til nå, så det har vært bra. Men nå ble det veldig kald vind som kom, så blir det godt å finne soveposen og slappe av litt, og ja, før den sovner.
som ligger og balanserer oppå den steinen der som har knekt. Skal vi se om han gikk litt nedbare her, skal vi se om han får å finne der. Der ser han at han ikke ligger nedpå den steinen. Han ligger og balanserer oppå den lille steinen der. Da begynner vi å se slutten på turen. Ikke så langt igjen til Femundsbåten. Det har vært en kjempefin tur, tanke på været. Og fiske kan vi jo... Ja, ja, vi har fått fisk, men ikke alle de største. Så Rex har stortrivdes. Fikk litt rønne såre poter under at det har vært så tørt oppe i marka her. At den reinsdyrmosen har skjært seg gjennom nesten potene siden han har så unnfintlige poter. Så oppsummert, en kjempeflott tur. Yep. Takk for Femundsmarka denne gangen.